Klimarisiko og Rogaland, det neste tema. Konsernsjef her i Sparebanken, Arne Austreid, skal på podiet nå. Du er jo da direktør i en bank som i februar i år, Ideen, ble utropt som en børsvinner. Og for 2016 så hadde dere her et overskudd på 2158 millioner kroner før skatt. Og dette til tross for etter en tapsnedskrivning da på 778 millioner kroner, alt dette ifølge DN. Da stemmer det. I tillegg så hadde dere det DN beregnet som et par milliarder i tapsutsatte lån. Og oljekrisen til tross, aksjekursen deres, den hadde i februar i år nær doblet seg på Oslo Børs. Så da går vi rett på sak på Rogaland. Hvordan har Rogaland opplevd å takle nedturen i oljenæringen etter ditt syn, Arne Austreid? Rogaland har jo gjort en veldig god jobb. Altså, jeg må jo si at bedriftene her som har vært oljeeksponert, og faktisk de som ikke har vært oljeeksponert, har håndtert denne nedturen veldig, veldig bra. De har kuttet kostnader, de har effektivisert, og de har fått ned kostnadsnivået sitt, sånn at så de har gjort en god jobb. Når det gjelder folk som bor her, så har jo ledigheten øket brått da, fra under 2% til opp til 4,5%, kanskje opp i 5% i perioder. Det er veldig mye på veldig kort tid, men folk har jo også klart seg bra. Altså hvis vi ser på mislighold i personmarkedet, så er det veldig, veldig lavt. Altså folk betaler fremdeles lånene sine, folk betjener gjelden sin på en god måte, og det er vi selvfølgelig veldig, veldig glad for. Og så har folk vært opptatt av omstilling. Altså banken og veldig mange andre har jo drevet såkalte gründerhus, vi har startet nye bedrifter, og folk er i gang med omstilling, folk er i gang med nye prosjekt. Det er jo veldig bra. Rogalendingene får det faktisk ganske bra til. Du kom jo fra oljen opprinnelig, før du begynte i bank. Så du har jo mange års erfaring fra fossil energi. Ja. Da lurer jeg på, når dere diskuterer dette i banken her, i hvilken grad er spørsmålet knyttet til klima som finansiell risiko et tema i en regionalbank som dere? Mm. Ja, altså, vi er jo opptatt av klima og klimarisiko, selvfølgelig. Og kanskje spesielt i Sparebank 1-sammenheng, der vi eier et stort skadeselskap sammen med de andre regionbankene i Norge, så er klimarisiko veldig ofte på agendaen. Vi er opptatt av det, og vi ser på hvordan vi kan håndtere det fremover. Når det gjelder vår region, så er det kanskje mer den overgangsrisikoen hos oss som vi har vært opptatt av, den transisjonen som skjer. Og det har jo med bygd scenarier for fremtiden, sett på hvordan oljeprisen utvikler seg, og hva som må skje med hensyn til omstilling, og så har vi lagt scenarier, og så har vi vurdert risikoen i den sammenheng. Samtidig er vi jo litt opptatt av det ansvaret, den mulige sånn fremtidige søksmålsrisikoen som ligger der. Den har vi vurdert fra vår side til å være lav. Vi tror andre som er i front, som har vært nærmere oljeproduksjonen, oljeutvinningen, vil stå mer eksponert. Og så må vi ikke glemme en ting da. Altså, Norge har et oljefond på over 7000 milliarder nå, er det ikke det? Og det kommer i all total sammenheng fra oljeutvinning. Og det er jo eksponert for en sånn type søksmålsrisiko i fremtiden, og det må man ikke glemme. Det synes jeg er et viktig aspekt, altså. Det kommer vi tilbake til. Fint at du begynte å snakke om det akkurat nå. Vi kommer tilbake til det med ekspertise her etterpå. Administrerende direktør i Norsk olje og gass, Karl-Eirik Schjøtt-Pedersen, han sa i DN for en god stund siden at han trodde at oljen har passert toppen, at oljeinvesteringene vil falle kraftig i flere år og aldri komme tilbake til gamle høyder. Hvordan vurderer du det? Det kommer an på hva han mener med gamle høyder, da. Ja, hva mener du? Hvis han mener gamle høyder som det som skjedde i 12, 13, 14 og delvis 15, så er jeg jo veldig enig med han. Altså, det var et ekstremt høyt nivå, og jeg håper faktisk og tror aldri vi kommer til å se det igjen. Men jeg tror fremdeles verden har behov for olje og gass, altså. Ja, vi kan like det eller ikke like det, men det kommer til å være behov for olje og gass i fremtiden. Hvis vi får en global vekst i økonomien som vi ønsker, folk løftes ut av fattigdom, så etterspør de en ting, og det er mer energi. Men de etterspør mer energi, ikke nødvendigvis mer olje. Nei, men det er nå da sånn at den olje er veldig energiintensitiv, for å si det sånn. Altså for å bryte et eksempel da, du kan ta med deg en 5 liter kran med bensin og en motorsag, og så kan du gjøre enormt mye arbeid.
Du kan ikke gjøre det samme arbeidet med solcellepanel på ryggen, for å si det så enkelt. Sånn at det er noe der som ikke er løst enda, men jeg tror teknologien kommer til å løse det. Jeg tror vi får karbonfangst, og jeg tror sånn sett at investeringsnivået vil falle fremover, og det vil bli nærvare, men kanskje ikke så veldig brått. Jeg tror fremdeles at vi vil ha, kan se nivåer som hadde i 10 og 11. Kan man i 2017 legge til grunn for utland og investeringsbeslutninger i petroleumsnæringen og oljeservice at fremtidig etterspørsel etter olje og gass blir så høy at verden helt sikkert ikke når Parismålene? Kan man det? Nei, jeg vil jo håpe at vi når Parismålene, selvfølgelig. Men kan man låne penger ut til eller investere som om man håper at man ikke skal nå de? Nei, det kan vi ikke gjøre. Altså, vi må låne ut penger på en forsvarlig måte, sånn at disse målene blir nådd. Og det er meningen vi gjør faktisk i dag. Altså, løpetiden på våre lån mot petroleumsektoren er egentlig ganske kort, altså 3-5 år. Og så kan nedbetalingsprofilen være lengre, men løpetiden er veldig kort, så vi har ganske god kontroll på porteføljen i den sammenheng. Tusen takk skal du ha. Topp at du kunne stille opp, og fint at vi kunne være her. Takk skal du ha.